Oh, I helvete. Det meg eller deg? Det deg nå, Jørgen. Jeg lurer den på hjørnet. Ingenting på seg. Dry bag backpack. Faen, det er 63, ja. Faen, får jeg kyste i den da? Det er jo nice. Battery damage. Ja, men jeg kan bruke den til å bære med meg kyste der. Det er perfekt. Bare flytte det over i andre. I andre kyster. Fy faen! Jeg jo. Rakk, jeg hadde ting i, ja, vi ble skutt. Jeg så han. Han kom bak oss. Jeg hadde ting i hendene, så jeg rakk ikke å ta han. Han har følt etter oss inn hit, ikke sant? Eller kom jo akkurat samtidig som oss. Jeg rakk ikke å få opp gunneren, for jeg hadde ting i hånda. Jeg hadde en sekk i hendene, ikke sant? Ja. Vi skulle sitte og passe på trappa mens du drev med kassene og må bytte, vet du. Vi har blitt... Men det er det jeg sier. Dette har skjedd før. Altså, du blir for sikker fordi at du lever lenge og tar sjanser. Men det er bare beinet ditt med... Nå vet vi hvor vi er deva igjen, så det er bare beinet ditt med en gang, sånn at vi kan plukke opp det som er igjen av utstyr, da. Nå er det bare å komme av seg. Det er helt riktig. Ja, nå er det mørkt. Ja, men nå er det mørkt også, ja. Nei, men du, jeg bare jobber deg dit med en gang, fordi at du vet jo hvor du er der veien. Det var surt, ass.